Johan Borgen, fra 1902 til 1979. Johan Borgen var noe av en publikumsyndling med sin brede innsats i kulturlivet, og Lillelord-trilogien regnes som et av hovedverkene i etterkrigstidens norske prosadiktning. Borgen fikk Nordisk råds litteraturpris i 1967. Johan Borgen ble født i Kristiania den 28. april 1902. Han var den yngste av fire sønner i en velstående advokatfamilie, med landsted og stuepiker og overdådige middager. Borgen og brødrene hans gikk på privatskole. Borgen husket sin barndom som idyllisk, og i forfatterskapet står barndommen gjerne for en tapt, idyll og uskyldstid. Borgen begynte å jobbe som journalist i Dagbladet i stedet for å studere videre. Som journalist skrev han små kåserier under navnet Mumle Gåsegg. Han fortsatte med dette under krigen og kritiserte okkupasjonsmakten mellom linjene til leserens store liv. Etter hvert forsto tyskerne hva han drev med, og han ble arrestert og sendt til Grini fangeleir. Han har også skrevet boka Dagen på Grini. Da Borgen slapp ut fra Grini, fortsatte han med illegal virksomhet og måtte flytte til Sverige. Etter krigen fortsatte han å skrive for kommunistavisen Friheten og for Dagbladet. På bildet kan dere se Grini fangeleir. Den første boka til Borgen kom ut i 1925. Det var novellesamlingen Mot mørket. Da Borgen fikk et virkelig gjennombrudd som forfatter med Lillelord i 1955, hadde han allerede gitt ut 6 romaner, 5 novellesamlinger og 6 skuespill. For Lillelord fikk han kritikerprisen, og den ble etter hvert oversatt til flere språk. De mørke kilder og Vi har ham nå kommet de 2 neste årene. Disse 3 bøkene utgjør Lillelord-trilogien, og regnes som Borgens beste verk. Men det er novelleforfatter han først og fremst er. Han ga ut 9 novellesamlinger med stor variasjon i form og tematikk. Men det er kanskje barndomsskildringene som settes høyest. En av hans mest kjente noveller er «Elsk meg bort fra min bristende barndom», som også ga ham førsteprisen i en internasjonal novellekonkurranse i The New York Herald Tribune i 1961. Borgen fikk Nordisk råd litteraturpris i 1967. Johan Borgen giftet seg i 1934 med Anne Martha Argent. Ekteparet fikk 2 døtre og 1 sønn. Lillelord-trilogien regnes ofte som Johan Borgens hovedverk og et av de viktigste romanverkene i nyere norsk litteratur. De 3 bøkene kan leses frittstående, men de følger alle utviklingen til én og samme hovedperson, Wilfred Sagen. I Lillelord-bøkene er hovedpersonen på leting etter sitt egentlige jeg. Lillelord lever et dobbeltliv og får problemer med å velge side under krigen. Handlingen i Lillelord-trilogien begynner før den første verdenskrig og slutter rett før frigjøringen i 1945. Vi følger Wilfred Sagens utvikling på veien mot en voksen kunstner. Johan Borgen døde 16. oktober 1979. Han ble 77 år gammel. Her kan dere se noen bilder av Johan Borgen. Det største bildet kan dere se han sammen med klassekameratene sine. Det er han som er ringa rundt. Under det store bildet så kan dere se 2 selvportretter. Det ene er han rundt 20 år gammel, og det andre er han rundt 60.
Øverst til høyre så kan dere se en bok han har skrevet, Den røde tåken. Under Den røde tåken så kan dere se han som liten, i den hvite kjolen. Og de to andre bildene så er han rundt 70 år gammel.